Hei alle sammen. Jeg heter Ken Martinsen, og jeg kommer fra Drammen. Jeg jobber med det, og har gjort det i litt over 2 år nå, med å vise folk. Jeg begynte med det på egen hånd, fordi jeg har skjønt det veldig lenge, folkens. Faktisk begynte å mistenke det for 10 år siden, at det er noe som er alvorlig gærlig. Og så begynte jeg å studere det, for at jeg er av den typen, jeg er veldig sånn faktaorientert. Så jeg ville jo ikke gå ut og si noe til noen, før jeg var sikker på at det jeg sa, det kunne jeg backe opp. Altså, jeg ikke bare backe opp, jeg må kunne bevise det. Og det kan jeg nå. Det er bare det at når jeg lager videoer og sånn, så er det veldig vanskelig å klare å bevise for dette her. Den agendaen som foregår i verden, og vi skal bare la den her gå i bakgrunnen. Kan vi sette den i lyden på den litt, mens jeg prater. For jeg vil vise dere hvordan at denne agendaen, denne flyktningstrømmen, og alt dette som skjer i verden, denne, det at Trump vant, og den motstanden mot Trump, og kaller det motstand, folkens, det er helt direkte feil. Det er en intern krig som foregår der nede nå. De har lovt, og du kan finne det online på, i aviser og sånn, som de eier, demokraterne, Obama, sånne type ting. Soros, hele den gjengen der, om hvordan de prater om dette her. Men det var en digresjon. Når det gjelder immigrasjon, den er falsk skatt, folkens. Den hadde ikke trengt å skje, hadde det ikke vært på grunn av Obama og sånt nå. Det som er, hvorfor vil de gjøre dette her, spør folk da, ikke sant? For det er ikke noe sens i det. Og det er også alt for mye for meg å kunne klare å prate med dere om, på si bare 20 minutter eller noe for eksempel. Men jeg skal begynne med å prate om en av de mest aggressive og rikeste menn i verden. Aggressiv når det gjelder å drive business, da. Business som gjør at folk dør, folkens. Han kaller seg selv filantrop, og han investerer han har hundrevis av organisasjoner som han bruker til alt mulig rart. Til og med han der ministeren, det er et intervju jeg skal vise dere etterpå, ja. En minister i de ungarske ministerer, masse sånne politikere og sånn der, blir betalt, altså får betaling av han, stipendier og sånn, for å ta utdanningene sine. Så han typen her, han Soros, han har fingra i alt, folkens. Han er akkurat som en slags... En som får denne agendaen i gang, da. Og hva er denne agendaen? Jeg har sagt det til dere veldig lenge, folkens. Det er å skape en eller annen slags ekstra nasjonal, et ekstra nasjonalt organ, en slags verdensregjering, ikke sant? Som kan skattlegge for eksempel alle nasjoner, eller på en eller annen måte da, få alle nasjoner inn under ett sentralisert system, noe à la EU er for EU, for Europa, ikke sant? Eller som Kremlin da, var for Sovjetunionen, eller sentralkomiteen i Kina er for Kina. Det er bare at de vil ha det på et globalt nivå. Og det er derfor, folkens, de lager disse TPP og TPIP og alle disse handelsavtalene. For da kan de sy oss sammen, og så i unioner, ikke sant? Og så kan de sy de unionene sammen til et globalt verdenssystem. Og når du har et verdenssystem, så må du ha noen som styrer og forvalter det systemet, og der kommer den verdensregjeringen inn. Dette her er ikke noe jeg sier, for når du begynner å lese... Hva denne mannen her sier, han her, så kan du da der bare, altså, alle bøkene til kameraten hans, og disse som startet opp disse tingene her, når du leser, hør på denne folkens, når du leser det religiøse fundamentet da,
til FN, akkurat som en sånn organisasjon skulle trenge et religiøst fundament. Det er, høres, hvorfor det liksom? Skal ikke den bare forene nasjonen? Trenger, dem selv skulle jo ikke trenge noe religiøst fundament. Jo, men det har de. Og vet du hva det, kalles, folkens? Det kalles The Theosophical Society, da. Det teosofiske samfunn. Bare sånn at dere klar over det. Og de driver også av og prater om masse sånne sprøtt. Dere kan bare gå inn og søke på FNs hjemmesider selv. Eller gå tilbake og se på mine videoer fra før. Og kikke disse tingene opp. Fordi der har de folk som filmer lys i himmelen og greier. Som de sier er romskipet til Maitreya og den stilen der, ikke sant? Bare sur, ikke sant? Men de folka da på FN, de tror på disse sprøde tingene her. Nok om akkurat det da. Men han sår også her, folkens. Han er ikke mye god. Og her er et intervju. Jeg skal bare skru ned lyden med russisk TV som de har med en ungarsk minister. Som dere burde gå inn og merke dere det navnet der, og så burde dere gå inn og se på den der, og så høre hva som blir sagt, for dere er nødt til, altså folkens, å slutte. Dette her er veldig, veldig viktig, hvis dere skal klare å våkne opp til dette greiene her, så er dere nødt til å høre hva russeren sier, hva, ja, araberen sier jo ikke så mye da, men altså hva for eksempel Japsen sier, og mer, hva Japsen akkurat nå gjør etter at Trump kom inn. Etter at Trump kom inn, så har Japsen begynt å investere helt vilt og sånn i USA, fordi de ser muligheter igjen, ikke sant? Hvorfor? Fordi de vet, folkens, at Amerika har blitt kua i ganske mange år nå, altså. Bare så dere vet det. Enten det har vært under Obama, eller Bush, eller han Clinton, eller han Bush før der igjen. Ja. Husk på det, folkens, at etter det var noe, og hva skjedde rundt i tiende der? Det var noe muren falt, vet dere? Ja. Når han senior, Bush senior tok over da. Og hva var han for noe veldig lenge? Han var CIA-sjef, han. Ja. Og han har, hva for noe? Disse folket her, og Hillary Clinton og sånn, de har tilknytninger til hvem? Til Soros, folkens. Og han typen der, han ministeren der, han har fått stipendiet sin, utdanningen sin, hjelpet med å blitt betalt da, av han George Soros, for han har så mye penger, folkens, at dere vil ikke tro den gang. Han er ikke i nærheten av de verste da, av dem som har mest her i verden. Og når dere hører, vet du, at 1% eier så mye av verden, eller hvor mye det er, nei, det er ikke det. Det er 0,00000000, altså 11 nuller da, altså 4,2% som eier 50% av verden eller noe, eller kanskje mer det er noe, jeg vet ikke, altså, folkens. Men det er helt sinnssyke tal, og hvem er det? Ja. Jeg skal ikke si det, men dere kan bruke huet, folkens. Det er lov å bruke huet. Bare til å gå inn på andre videoer, sånn jeg sier andre steder indirekt, og men jeg er ikke hypp på å bli tatt av dag i hele, vet du. Men nå er vi, nordmenn, vi er nødt til å begynne å ta vare på hverandre, for jeg vet, og jeg har snakket med folk i systemet når det gjelder helsevesenet vårt, som sier at de måtte slutte jobben sin, for de klarte ikke å hjelpe dem som de hadde utdannet seg for å hjelpe. Og hun snakket da om sine landsmenn og kvinner. Og systemet vårt tar ikke vare på sine egne engang, folkens. Bare så dere også er klar over det. Det er også stor diskriminering nede på gratisrota. Og hvem er det som selger all denne stoffet i landet vårt? Det kan dere spørre meg om, folkens. Det vet jeg. For jeg har uheldigvis litt kjennskap til det. La meg si det sånn, 95% tør jeg å anslå at det er, kommer, og det er sånt noe, folkens, som ødelegger ungene våre og sånt noe. Og bare sånn for min egen personlige del, altså, og min tillit, altså det er litt viktig at dere har tillit til det dere hører, ikke sant? At dere ikke tror jeg bare er en sånn stumling. Men det er over 10 år siden nå, bare sånn at dere vet det. Jeg kommer fra en familie som alltid har drivet business, vi har alltid jobbet hardt, og på grunn av det da, så er jeg veldig verdenskjent.
Jeg veit hva som foregår i verden, folkens, enten det er folk altså her i landet, så kjenner jeg folk som er høyt i samfunnet, jeg kjenner folk som er helt på bånn i samfunnet, jeg kjenner folk i hele spektret, da. Så jeg veit hva som foregår i virkeligheten. Og åssen gjør de dette her? De bruker små skritt, sånn at det ikke sansene våre vet du, skal bli Det er det, dere kan gå inn her, og så leser han det. For hvis de hadde gjort de store, hvis de bare plutselig hadde satte i gang en sånn verdensregjering, så hadde folk reagert, og det hadde blitt opprør, ikke sant? Og vi, i og med at vi er så mange, mange flere enn dem, så hadde det blitt, da hadde de ikke fått det til. Kunne blitt farlig for dem, ikke sant? Og det veit disse folka her. Når det gjelder han Soros, han er en av de mest grusomme menneskene på jord, folkens, for han, det er han som finansierer alt dette greiene her, men og de gjør med inkrement, sånn at sansene våre, skal du se her det står, sansene våre ikke skal Ja, altså små inkrement istedenfor store skritt, ikke sant? For det er mer logisk, da, om du vil. Ikke sant? I public policy, altså i politikk, så ikke sant? Så dette er en anerkjent måte, folkens, som de manipulerer oss på. Og jeg vil at dere skal forstå at dette her er ikke noe jeg føler, eller noe i den duren her. Jeg beviser alltid disse tingene her. Akkurat nå så får jeg ikke gjort noe annet enn at dere kan bruke mine ord, som jeg har sagt, og det dere lærer av det dere hører gjennom aviner, og så kan dere gå inn. For det kommer mer, skjønner du, folkens. For jeg jobber med dette her nå. Jeg har dedikert livet mitt til dette her nå. Fordi de har fjerna Luther ut av Grunnloven, dvs. Si de har minimalisert den. Og vi folkens, bare sånn at dere er veldig veldig klar over det. Hvorfor tror dere at landet vårt blir så radikalt annerledes? For vi er bare et lite land, ikke sant? Det er fordi vi blir forberedt på denne verdensregjeringa, sånn at vi skal be lettere akseptere når han kommer. Men når den kommer, folkens, tro meg, den vil dere ikke ha. Dere vil ikke være forent, folkens, under en stor, gigantisk løgn, hvor vi må si nei til vår kultur, og hvor vi skal ofres, da, ofre vår kultur på alteret til multikultur. Det er feil, folkens. Og når dere ser, da, på det derre teosofiske Skal vi se Jeg tror det er Er det riktig? Nei, det blir bare surr. Nå tar jeg søker feil igjen. Her har vi i hvert fall en Lucius Trust, da. Og dette her er det samme greiene. Dette er FNs, da. Om du vil teologiske fundament. Og her ser du alterrommet deres. Hva er det minner om, folkens? Jeg bare spør dere sånn hva er det dere først tenker på når dere ser det der? Hvis ikke det ligner på sånt noe som det der. Er det noen som gjør det? Skal vi se. Se på den, og så ser vi på den. Og så ser vi på den. Og så ser vi på den. Jo, det er det samme. Ok, så vi veit at det er det samme, da. Så hva er det som skjer her, folkens? Jeg prøver jo nå å presentere det så det skal bli smakelig for dere, ikke sant? For jeg veit hva som skjer, folkens! Og dere er nødt til å våkne opp til det. Alle er nødt til å våkne opp til dette her nå, for vi kan ikke ha en verden som skal forenes, folkens, under et massivt bedragersk system når det gjelder han paven her. Hvorfor tror dere nå at vi har en jesuitpave? Det er ikke akkurat han, det, da. Men han der Francis, som er en jesuit. Det vil si, og det er generalen for den militære armen til Rom, og det er jesuitordenen, det, folkens. Og det er det vi Altså, det er en del, det, av Luthers protest, for det vi
vi, Luthers protest var at den skulle at vi skulle altså tro på Gud ved tro alene, ikke sant? Fordi disse folka her hadde jo så mye sprø i det, de tjente penger på å selge idoler og sånn. Derfor, og nå prøver de å forminske Luther i grunnloven. Dette er veldig, veldig farlig, folkens, og dere må vette om det. Jeg vet ikke hva jeg får gjort noe særlig mer her og akkurat nå, for at jeg har ikke tenkt så mye på det forløpig. Men vi kan høre hva andre sier om det. Dette er Alex Jones. Alle driver av diskrediter han, akkurat som han er en sånn dust, liksom. Men han er ikke det, skjønner du. Og så kan dere høre hva han sier, da, dere av dere som kan engelsk. My friends, I'm not telling you anything you don't already know when I say we're in a culture war. But the controlled media has divided it into conservative and liberal. When you pull back from that and study the different congressional hearings and other key documents on Operation Mockingbird and other CIA operations, you learn that there are big foundations, multinational corporations, think tanks, intelligence agencies, private corporate criminal groups, and others that for the last 100 years have been meeting in large global conferences, discussing aligning their interest to bring in a one-world corporate government. Boom! Og det sier ikke jeg, altså jeg har ikke lagd dette her på grunn av at jeg hører på han, altså bare sånn at dere vet det. Men det har skjedd noe, skjønner du, de siste 10 årene, folkens, og det er at folk begynte, samme som jeg også, begynte å skjønne det. Og jeg kom fra det fra et helt annet perspektiv, jeg kom fra det gjennom å ha studert Bibelen og sånn. Jeg leste Bibelen, jeg, folkens, og studerte den på gresk og hebraisk og sånn, altså grundig, og jeg har studert den siden. Jeg har gjort det da, studert den Bibelen da, i 10 år, og 2 av de årene sånn, så drev jeg hver dag, og drev jeg studerte den ord for ord og sånn, hva disse gamle ordene betydde, og forandringen er ganske dramatisk, folkens, bare sånn at dere er klar over det. Ok, skal vi bare høre litt mer hva han sier. Now they've had some wars with each other, they've had some major disagreements, and that's still going on to this day, the Anglo-American establishment, the Chinese, now the Communist Chinese, and of course the Russians. The Germans for a time vied to be a fourth group and were destroyed, conquered, assimilated, and now are used as the slave engine of the EU, the core of world government. Yeah. That said, we talk a lot about the info war, and we talk about how we're having big victories fighting mainstream news, dinosaur media. Yeah, okay. For det, nå skal, det skal han snakke om nå, om hvordan liberal media, som er all mainstream media, folkens, og her i landet så inkluderer det NRK, TV 2, VG, VGTV, da, og så, altså alle sånne liberale utslipp, alle, for det, du hører det overalt, folkens, det er veldig få steder nå hvor du hører konservative stemmer som sier vi må ta vare på vårt land, vi må ta vare på våre egne, vi, ikke sant, og vi må ta vare på privat eiendom, og vi må elske vår nabo og den stilen her, det hører du ingen sted lenger. Så hva har skjedd? De har blitt infiltrert, og de har blitt tatt over. Og jeg har en video her, og I og med at jeg hadde et kjempeproblem, for jeg er sammen med en afroamerikansk dame. Afroganesisk dame. Og hun klarte ikke å skjønne hvordan CNN dreiva og løy fra, hun trodde ikke på meg. Og det var et stort problem i vårt forhold. Og så nå fant jeg den videoen her, da, så spilte jeg den afra. Dere kan bare søke den opp. Omarosa, On The View. Så kan dere se hvordan alle de som sitter der er imot denne dama, ennå hun er sort, ikke sant? Og skal, disse folka her da, som er feminister og sånn, skal liksom være så, ja, opptatt av kvinnfolk og sånn, og spesielt av minoritetskvinner, ikke sant? Men det er bare bløff, folkens, det er bare snakk om, som han andre sa da, det er grupperinger her nå i verden som driver av slåss. Ikke sant? Og ikke nok med det, men innen USA nå så er det jo fraksjoner, du har Trump sin side som prøver å gjøre det beste han kan for landet, og så har du den andre siden, sånn som han Michael Moore og disse raringene, vet du, som, ja, kan vi høre på, jeg vet ikke om dette er det. Interview, Daily Caller picked it up, as he was outgoing, saying, ja, det er det.
I apologize if I didn't remember every total thing when they said we want to talk about sanctions. And I said, okay, we'll get it set up. But we didn't talk about sanctions. They said they wanted to talk to the president about sanctions. Ja, eller en Flynn-greie. Being recorded? Han som måtte gå. It's totally and completely normal to do that. But yeah. Media, like when he fired the attorney general, the interim attorney general for insubordination, the media was like, a Monday night massacre. Never before has a president done something like this. Yes. Donald Trump breathes air into his lungs. Tullete. And Michael Moore knows he has moron viewers and moron constituents. Michael Moore calls for Hillary to be installed as president. Hør på han, da. Trump arrested. Wow. It's basically the mouth of the Democratic Party right there. Der har du det, nettopp. Hørte du hva jeg sa? Hør på han. Far left filmmaker, ja. Han er ytterliggående venstre. Et uttrykk dere aldri hører. Dere hører aldri, folkens, og det vet dere i media, så hører dere aldri uttrykket venstre ekstrem, ytterliggående venstre, fordi media er kontrollert av disse kreftene her. Av han typen, og disse interessene, og disse megabankene, dette sentralbanksystemet. Og hvorfor tror dere, folkens, at politiet kommer hjem til meg, sender PST på min dør, etter at jeg begynte å fortelle om disse tingene her, til det norske folk? Jeg bare spør. Ja, og så det burde dere tenke på, folkens, for dette er veldig alvorlig. Open Society, hva betyr det? Hva er en organisasjon vil? Han vil ikke at det skal være grenser i hele verden lenger. Det skal ikke være nasjoner lenger. Det er det denne organisasjonen her. Han vil... Nei, ja. Også, men de skriver noe helt... Altså, men... Når du går nærmere inn i dokumentene, det som er målet da, er å få inn en verden uten grenser. Vi bygger allianser, jeg skal se om jeg kan finne deres goal, jeg tenker, det er jo det som er interessant her, når det står ikke noe mer om. Vi vet i hvert fall at goalene er å viske ut grensene til nasjonsstater, gjøre verden til en, ikke sant? Og det, folkens, det var derfor jeg begynte å komme inn dette her, etter at jeg begynte å skjønne Bibelen skikkelig. Så skjønte jeg jo det at det er akkurat det Bibelen advarer oss imot. Og enten du tror det eller ikke, så er dette systemet oppå oss nå. Og dette er konsekvensen, folkens. Bare sånn at dere er klar over det. Og hvis det er dette dere vil ha, da, hvis dere vil ha kulturen deres ødelagt, så lar dere dette fortsette å skje, da bare forblir dere passive, da forblir dere ignorant, holdt jeg på å si. Det er ikke noe nedlatende, men det betyr bare at det da er mangelfull på kunnskap. Jeg anbefaler dere, folkens, at dere fortsetter å følge med, sånn at jeg kan forklare dette bedre. Og til dere som har lyst til å se på dette fra et bibelsk perspektiv, jeg har en side på det, som heter Sword of God Prophecy, jeg kan klikke meg inn på, så dere kan se på. Dette kommer til å bli lagt ut på Norgesavisen, sånn at flere får sette. Men for dette er sånn folk trenger å vette nå, altså i disse dagene her, som er helt sinnssykt. Dere skal også være klare over det at internt nå, i maktstrukturen da, nede i USA der nå, så er det en intern kamp av Obama og Soros og Hillary Clinton og... Ja. Den venstre siden der nede da, demokraterne, for å kalle det demokraterne, det er et oxymoron egentlig, men altså, ja da, her finner dere masse om hvordan Bibelen egentlig er, hvordan kirken aldri lærer bort, for jeg tror ikke de vet om det mange ganger, når det gjelder det der med hvordan han ble tolka da, hvordan han ble forstått når Jesus gikk på jord for eksempel, om begynnelsen av tid og Adam og Eva og alt dette greiene her. Så her kan dere finne ut
Og så legger jeg ut litt musikk og sånn her også, men her er liksom bevis for Jesus, og jeg snakker da inni der om Cyrus den Store, og disse her sylindrene som ligger i London museet, alt sånt. Så, ok, så der har du den siden, dere kan gå inn der, dere som vil det. Dere andre kan bare følge meg på navnet mitt, Ken Are Martinsen, eller følg Norgesavisa, så vil de komme opp der også. For nå er vi nødt til å begynne å bruke huet, folkens. For at, og dette her, husk på, altså dette her har ikke noe med rasisme å gjøre, og det har ikke noe med noe nazisme å gjøre, og det har ikke noe med noe sånt å gjøre i hele tatt. Dette har noe med at vi må ta vare på vårt eget land, og vi må ta vare på vår egen kultur, ikke sant? Og hvis det er feil, folkens, ja, da er det dere som har feil, da er det jeg som har rett, og da tar dere feil, og ja, da får jeg stå alene. Da kommer jeg til å stå alene for Jesus og for Gud og for landet mitt og for det som er godt. For dette her kan jeg bevise, folkens. Ok, det var nok ifra meg. Dette er Ken Martinsen. Og frem til neste installasjon måtte dere ta vare på dere selv, folkens. Ta vare på hverandre. Vær glad i hverandre. Og så fikser vi dette her. Sammen så kan vi fikse dette her. Men vi er nødt til å påvirke Stortinget, altså. For de kan ikke drive og gi bort 400 millioner til Clinton. Nei, det er jo over en milliard, faktisk. Når du regner totalt. 400 millioner var bare ett av beløpet vi vet om. Men ok. Følg med videre da, i hvert fall, folkens. Og så åpne opp hulet litt for dette her. For dette er veldig, veldig, veldig farlig. Det er veldig, veldig alvorlig. Og det er derfor de driver og truer russeren med krig og sånn nå. Bare sånn at dere er klar over det. Han NATO Jens og sånn, vet du. Han vet det veldig godt, han. Tro meg, jeg vet at han vet det veldig godt, og det er derfor du alltid ser den, vet du. Prøv å legge merke til. Jeg har nemlig også studert ansiktsuttrykk og sånn, ja, vet du. Så jeg ser det når disse folka er redde, når de ljuger, sånn type ting. Så følg med, folkens, det kommer med, og jeg lover å aldri lyve for dere. Jeg lover fremfor Gud å alltid fortelle dere sannheten. Ok. Ja, velsignet, folkens. Så prates vi neste gang.